vi har en Gud som har medfølelse, han ikke en har. Han har følelse, han kunne fryde seg og glede seg. Så skal det være dåp i dag. Halleluja. Etter møte. Etter møte. Vi må la bassenget blant annet få lov å varmes opp den mest mulig. Og ikke den beste futten på det, men halleluja. Før i tiden slår de hår i isen, og så døper de. Ja. Ja. Takk og lov at vi slapp det. Men nå har de jo lyst på det. Ja. Og noen ganger så klarte de ikke vente til våren, for de måtte bli døpt, så de tok det så fort de klarte å få holde det. Så. Trine, hun har opplevd litt av hvert. Har dere forventning i dag? Ja. Jeg har, og veldig forventning. Jeg har tenkt at man kunne ha vært frelst, at man har vært frelst noen her, kanskje både 50 og 60 og 70 år, og enda er man like tullet å gå på møte, sier noen. Vi blir aldri fornøyd. Takk, Jesus, for at du er her. Takk for at vi får lov å være her. Takk for det du har gjort i denne helgen. Takk for at du har møtt mennesker. Ikke bare fysisk, men også psykisk. Du har møtt ditt folk på alle planer. Takk, Jesus, for det at du ikke er ferdig med oss ennå. Takk for at du er så vidt begynt. Takk for at vi skal få lov, og du skal hjelpe oss til å gå ut, og dette vi har fått, det skal multipliseres. Vi skal få lov å gi det videre. Takk og priser deg, Jesus. Liv Sofie skal sønge en sang først. Og så skal vi etterpå få noe lest opp som blir som i bønn. Jeg tror jeg kan si, og Anne-Irene skal få lov å lese noe. Jeg kjenner det på kroppen, fra hodet ned til beina. Det hyler sånn i magen, jeg står det som for steina. Men nå jeg skal få sjansen, til å vise hva jeg kan. Skal jeg virkelig gjøre det? Drømmen skal bli sann. Ja, drømmen skal bli sann. Jeg skal stråle, jeg skal skinne. Jeg skal klare, jeg vil vinne. Jeg vet at jeg kan, jeg kan og jeg vil. Dette mitt krig, og dette skal jeg brukes til. Ingen trodde på meg, hva bønnene var. Jeg ville opp og frem, og synge for mitt far. Jeg har så mye i meg, så mye jeg vil. Nå skal jeg virkelig gjøre det, det er noe jeg vil si. Ja, noe jeg vil si. Jeg skal stråle, jeg skal skinne. Jeg skal klare det, jeg vil vinne. Jeg vet at jeg kan og jeg vil. Dette mitt liv. Ta mitt liv, alt jeg eier. Bruk meg, ja, jeg vil. Hele meg vil jeg overgi.
ga meg nytt liv. Jeg elsker deg, jeg elsker deg. Be. Be ut det du kjenner på innsida. Takk.
pappa. Yes. Jeg bare takker deg for det du har gjort mot meg. Ja. Jeg takker deg for det du har gjort mot alle de som sitter her. Takk for livet du har gitt oss. Mm. Takk for det livet takk, Jesus. Du har gitt oss via din sønn, som døde for oss. Takk, Jesus. Takk at vi får være dine barn, være ditt lys, salt her på Sortland. Mm. Takk for deg for møte. Takk at vi får møte deg på møte. Takk at vi får høre ditt ord på møte. Takk, Herre. Takk at vi får lovprise deg på møte. Ja. Takk, Herre. Takk for det du legger ned i Solfrid. Takk, Jesus. Takk for de ordene du skal gi oss i dag. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Takk, Herre. Neste går det sikkert å være kjekket, takk, Jesus. Halleluja. Takk, Jesus. Halleluja. Takk, Jesus. Hei, jeg elsker deg! Av hele verden og hunde er jeg særlig blant deg. Dere skal ikke flytte, fordi jeg er Herren som er med dere. Jeg er din far. Jeg holder ditt hånd. Jeg fyller ditt liv. Det skjer ikke opp. Hør av deg, fyller jeg opp med min kraft. Med min styrke. For dine barn. Du skal vinne de neste. Vinne den som ikke tror på meg. Takk, Jesus. Før du bar. Høften er moden. Jeshua. Gå ut og kjønn deg. Og vinn ut. Vinn mine, du som jeg vil ha, for jeg, Herren, elsker alle, jeg døde for alle sammen, jeg lever, og dere skal leve gjennom meg, jeg, Herren, har kramen i øynene og en snabb. Jeg, Herren, gjennomtrenger alt. Jeg, Herren, elsker deg. Takk, Jesus. Fordi jeg skapte deg. Jeg skapte hele jorden. Hashtag Jesus. Se på meg. Snakk på meg. Elsk meg med hele deg. Ikke bare. Av og til. Men hele. For jeg vil at dere skal tilhøre meg med hele deres liv, ikke bare litt. Jeg, Herren, vil ikke at dere skal tilhøre
tilhører noen annen enn meg. Takk, Jesus. Det her er. Takk, Jesus. Amen. Takk, Jesus. Tusen takk, Mathias, for at du er lydig. Takk, Jesus. Jeg vet ikke om du er sensitiv for sånt, men det er en enorm profetisk salvelse i rommet, i lokalet. Og det har vært det gjennom hele helgen. Men det har vært akkurat sånn som nå, så du kjenner at det er en sånn, hvordan Guds ånd og Guds nærvær flyter så enormt. På en sånn måte at hvis du kjenner i kroppen din at du får lyst til, liksom, du får fokus på Jesus, eller du kjenner deg glad, du kjenner disse følelsene, hvor du plutselig kanskje, så popper det opp et bibelvers, du tenker, det her det leste jeg i går, og der er det. Det er denne profetiske ånden, altså den hellige ånd, som bare berører deg og minner deg på hele veien. Og det som er veldig typisk, også når det er en sånn, så er det gjerne at det er veldig mange, de ønsker å dele. De ønsker å dele det de har. De ønsker å dele en sang, et dikt, et bibelvers, en hilsen. De ønsker å dele, og det er det normale kristenlivet, at man ønsker å dele. Hele veien at man ønsker å dele. Og jeg merket det før møtet her, så merket som veldig, når vi sto i ring her foran, det er så utrolig sterkt når man står i ring og bare har fokus på Jesus. Og da plutselig så snakker de nesten i munnen på hverandre, de som kjenner dette profetiske nærværet. De snakker i munnen på hverandre, blir kommet med hilsene fra Gud hele tiden. Og Herren sier, og Herren sier, og Herren sier, og Herren sier. Og så tenker du, nei, men sier han det nå igjen? Ja, han snakker hele tiden og prøver å forsikre oss om at han er her. Han er til stede, han ønsker å bruke oss. Han er faktisk, og det er mange ganger så tenker jeg, tror vi på det? Er vi så overfylte av profetiske hilsener og budskap at vi sier, å ja, nå er det en hilsen igjen, ja. Ja, ok, ja, men da sjekker jeg mobiltelefonen så lenge. Altså, vi er så fulle at mange ganger så tar vi ikke med oss hvert eneste ord som kommer. Når det kommer tunge, når det kommer tydning, når det kommer profetiske hilsener, så er det noe med å bøye hjertet sitt og ta det imot. Og kjenne det. Og ikke bare sånn, enda en hilsen. Så fint. Så som jeg pleier å gjøre, jeg skriver det opp. Så titter jeg på det senere. For en regnværsdag. Så er det så godt. Har Gud virkelig sagt, ja, han sa det, han sa det, han sa det, han sa det. Fordi at Herren minner oss på at han er med oss. Og det er så utrolig sterkt. Og jeg hadde jo egentlig noen tanker liksom, på morgenen, og jeg tenkte, Jesus, jeg har lyst til å preke om det. Det har jeg lyst til å preke om. For du blir liksom sånn, jeg har lyst til å preke om alt, ikke sant? For det er bare, hele Bibelen er bare så, jeg har lyst til å preke fra første bokstav til siste bokstav, for jeg har lyst til å bare fortelle om hans undergjerning, hans storhet, hvor enorm han er. Alle disse menneskene som det står skrevet om, med og uten navn. Altså, det er jo uendelige kilder i Bibelen og i skriften til å bare fortelle og forkynne. Og så, så jeg er gal nok til at jeg setter meg ned og ikke har noen ting når jeg setter meg ned. Jeg har ikke et bibelvers, ingenting. Jeg bare tenker, ja, Jesus, kjør på. Det går helt fint. Og selvfølgelig har jeg forberedt meg, men allikevel er jeg klar for å kaste alt på båten hvis Jesus sier noe annet. Og nå ga han meg beskjed om noe annet. Så da tenker jeg, da skal jeg preke om noe annet. Overskrift, noe annet. Kjære Jesus, kjære Jesus. Det er en ting jeg har lyst til å påpeke for deg som har vært her i helgen, og tenkte jeg at, ja, jeg har vært til forbønn, og Solfrid, du ba ikke for meg, eller Id, du ba ikke for meg, og ingen har bedt for meg ordentlig, sånn som jeg ville, og alt mulig sånn forskjellig. Kom igjen. Kom en gang til. Og det er noe med det at, vi har mye som skal skje i dag. Det skal være dåp etterpå, det skal være det, men det skal være et ettermøte først, og jeg håper du ikke har dårlig tid, for jeg kjenner det er noe som Jesus ønsker å gjøre her. Det er noe som han virkelig ønsker å gjøre, og jeg håper jeg kommer dit i slutten av preka, men jeg håper du er åpen
for den profetiske ånd, Bibelens ånd, Guds ånd. Jeg håper du er åpen for at den hellige ånd skal tale til deg. Ikke nødvendigvis gjennom min munn, men gjennom at du lytter til det ordet sier og det ånden sier, sånn at du er åpen for å ta imot det som Gud har bestemt at du skal ha i dag. For han har noe til alle alltid. Hvis du har med deg Bibel, så kan du gå til andre kongebok, er det vel? Takk, Jesus. Takk, Jesus. Jeg liker å høre på andre, og høre på andres salvelse. Jeg liker å høre på andres forkynnelse, mennesker som har sett og hørt, og som har gått en vei videre, og det å kunne sitte under føttene til mennesker som har inspirasjon, synes jeg er veldig viktig. Andre kongebok er forresten, hvis du ikke er kjent til Bibelen, så er det, første delen, det er i Gamle Testamentet. Men dette her med å sitte og høre på salva forkynnere, det inspirerer meg, og det er viktig for meg å høre og lytte på andre. Predikanter som aldri hører på andre, de har jeg... Jeg skal ikke si det. Disse som kommer der sier, jeg har skjønt det. Ingen andre har skjønt det. Alle andre er dumme og sånn. Jeg har skjønt at jeg ikke skjønner noen ting, så jeg må lære av de som har gått foran. Og jeg elsker å lære av de som har gått foran. Så jeg har jo vært og hørt på undervisning, og det var noe som jeg greit tak i. Og det er det på en måte jeg kjenner at jeg har lyst til å ta tak i her. Og det er da i 2. kongebok kapittel 13. Her hører vi om Elisha. Altså, du hadde jo da profeten Elias, er det jo gjerne vi bruker dem, det er litt forskjellig, altså, men han var jo en kjempeprofet, altså, han var jo helt, Gud brukte han helt fantastisk, helt enormt, helt. Han hadde en salvelse som var helt vill, han talte Guds ord, han bød ild om å komme ned, og det brant opp både vann og stein og alt som var. Han hadde enorme åpenbaringer og en utrolig kraft og en salvelse som var helt spesiell ifra Gud. En mann utvalgt av Gud for en tid. Så kommer tiden da Gud sier at, vet du hva, nå skal du få en etterfølger. Og han skal du lære opp. Du hadde profetlærlinger den gangen. Det var den gangen. I Gamle Testamentet så hadde du lærlinger av profetene og av de andre, og prestene og så videre. Men du hadde lærlinger. Og Gud utvelger da Elisha. Og Elisha, hvis du ikke kjenner historien, så er den ganske spesiell. Du bør lese alt sammen. Men Elisha, han mottar en dobbel del. En dobbel del fordi at han er så ivrig på å lære. Han er så ivrig på å få tak i det som profeten har. Han er så ivrig at han slipper ikke taket, han slipper ikke synet av han. Han følger etter han overalt. Han er bare med, han er på, han ser, han lærer, han gjør, og han er med. Og han sier at når, og han skjønner at, oi, her er Gud i ferd med å gjøre noe som jeg ikke har styring på. Så han slipper ikke profeten med øynene i det hele tatt. Og han sier at jeg skal ha kappa di. Jeg skal ha det du, jeg vil ha det du har. Og jeg vil ha en dobbel del. Da er du sulten. Da er du ivrig. Da er du virkelig på at, vet du hva, at jeg skal ikke bare ha akkurat det du har, jeg skal ha enda mer. Fordi vi tjener en stor Gud. Så han dilter etter, og han lærer, og han lærer. Og han får jo da, mottar jo dette her når Elias da forsvinner i en ildvogn. Herlig, nydelig. Og kappa faller ned på han, og han mottar en salvelse. Og han har det jo helt nydelig. Han opplever at det økser flyter, og det skjer enorme ting. Det er helt vilt. Det er, å lese det er som å lese en eller annen eventyrbok og tenke, går det an disse tingene? Er det mulig? Jeg skal ikke gå dit, men du bør lese kongebøkene altså, om Elias og Elisha. Men så skjer det da. Han har vært i en mektig tjeneste for Gud. Og så er vi da i kapittel 13 og fra vers 14. Så står det, da Elisha var blitt rammet av den sykdommen som han døde av. Profeten Elia, han ble bare rykket opp og bort. Men Elisha ble syk.
Til og med de store profetene kan faktisk bli syke. Men han døde. Og da skal vi bare hoppe litt lengre ned, for at det, for sammenhengens skyld, så står det da i vers 20, så døde Elisha, og de begravde han. Størselige greier. Det var setningen. Han døde, og de begravde han. Ferdig med han. Ikke noe mer. Og så står det, først på året pleide moabittiske herjeflokker å falle inn i landet. Så hendte det en gang at de fikk se en herjeflokk mens de holdt på å begrave en mann. Da kastet de mannen ned i Elishas grav. Og med det samme mannen rørte ved Elishas ben, ble han levende igjen og reiste seg opp på føttene. Altså ikke Elisha, men denne døde mannen. Ja. Og reiste seg opp på føttene. Kan du tenke deg? Ja. Ja, unnskyld, sa jeg første? Ja, det er andre. Har du kommet til andre? Eller var du i første? Ja. Ja, andre kongebok. Ja, men bare så dere vet at dere er på riktig plass. Dette er altså i andre kongebok kapittel 13, og fra vers 14 og utover. Så profeten Elisha, han har altså så mye kraft i seg. At til og med knoklene, jeg tenkte, til og med knoklene har nok kraft til å vekke et menneske opp ifra de døde. Her snakker vi om kraft, altså. Det er jo helt enormt at det går an å ha så mye salvelse, så mye kraft, at det sitter igjen i knoklene etter at du er død. Og disse menneskene må jo ha blitt kjempe... Tenk for en scene. Altså, der har de en død mann, og de tenker, vet, vi rekker ikke å begrave han, så vi bare kaster han inn der, vi. Og det var egentlig en hule, altså gravene var jo huler, ikke sant? Så det er ikke sånn at de måtte grave opp og hive ned i, sånn som vi gjør. Altså, de kastet han inn i denne hulen, der hvor beina til den døde profeten var. Og i det han treffer knoklene, så kommer en kraft og bare slår inn i han, og han blir levende. Vi snakker om Guds kraft. Guds kraft er så enorm, og Guds salvelse er så enorm. Men poenget mitt her er dette som jeg da fikk et lite glimt av når jeg hørte på en annen predikant, og jeg ruller jo da videre på det. Så trist. Så trist at kraften ble værende i knoklen og ikke ble gitt videre. Han døde med sin salvelse, og den ble ikke gitt videre. Salvelsen, den doble delen, disse enorme tegn, under og miraklene, alt dette vi leser om, ble begravd med profeten Elisha. Og det var igjen i beina hans, det var ikke gitt videre. Det var ingen profeter etterpå som hadde den salvelsen. Det var ingen som hadde blitt opplært av Elisha. Det var ingen som hadde gått sammen med han og lært hvordan det skulle gjøres. Det var ingen som hadde ropt at, vet du hva, jeg må ha kappa di. Jeg må ha det. Og han var en surskalle, som de sier på svensk. Han var sur og sinnet. Han hadde veldig dårlige manerer. Han var så sånn, det var noen som ertet han, og da var han jo sånn at han tenkte, ja, nei, vet du hva, vi bare dreper dem, vi. For jeg liker ikke at dere erter meg. Han hadde dårlig holdning, dårlig karakter, alt mulig sånn forskjellig, men Gud brukte han så mektig. Men han hadde ikke vett på å gi det videre. Han hadde ikke vett på å gi videre den salvelsen og det som Gud hadde lagt på han, fordi han tok tak i det. Og der er det sånn at jeg tenkte, så trist. Hvor mange profeter, hyrder, lærere, apostler, altså evangelister, har ikke dødd med salvelsen og ikke gitt det videre til folket? Hvor mange av oss har bønneånd, har åpenbaring i skriften, har gaver til kanskje å helbrede, har gaver til å undervise, har gaver, og hvor er det blitt multiplisert hen? Det er min gave. Det er min salvelse. Det er jeg som har det. Det er jeg som, var jeg som la hendene på, og når jeg la hendene på, da var det ikke, det var min bønn, som fordi at jeg har salvelsen. Jeg deler den ikke med noen.
Jeg deler ikke æra mi med noen. Det er en sånn. Jeg kjenner noen som er sånn. De er ikke villige til å lære opp. Og hva sier Bibelen? Den sier, i det dere døper dem og lærer dem å holde alt jeg har befalt dere. Det står, gjør disipler. Gjør disipler. Lær de som kommer etter og gjør de samme tingene. Og de er ikke bare evangelisten og hyrden og profeten og læreren og alle de der som skal gjøre det. De er vi. Alle vi. Vi må lære bort det vi selv har. Det vi selv, altså det jeg har, det gir jeg deg. Mm? Amen. Moses, han hadde en salvelse som var helt enorm. Gud brukte han til å føre folket ut av Egypt. Brukte han til å lede folket gjennom både Rødehavet og alle disse tingene. Han brukte dem til å lede folk. Men til slutt så ble det for mye for ham. For det var så mye greier, ikke sant? Og da tok Gud av hans salvelse og la på de 70, hvis du kjenner skriften. Gud tok av salvelsen til Moses. Det han hadde, det Gud hadde lagt på han, så la han det på 70 andre mennesker. 70 stykker. Og til og med to som ikke var til stede, som var nede i leiren, som ikke hadde fått med seg at de egentlig skulle få en salvelse. Men Gud, han sørget for at alle andre fikk. Var det noe mindre igjen til Moses? Hadde Moses noe mindre salvelse, noe mindre anerkjennelse, noe mindre? Han ble jo bare sterkere av det at han faktisk ga det videre. At han faktisk tillot seg, ok, ja, her er jo alle disse folka, ja, vi får bruke dem da. Så gjør jeg mitt, men jeg lærer bort, og så setter jeg folk til å gjøre disse tingene, og så delegeres ansvar. Så delegeres salvesen og visdommen, alt dette skal delegeres videre ut i folket. Og her tror jeg det at mye av grunnen til at vi sitter bare noen få igjen, er det at vi faktisk, jeg tror faktisk vi har glemt bort det å gi det videre. I det dere lærer dem. Å lære dem. Å lære og lære og undervise. Vi hadde en samtale her i går kveld, og det var sånn jeg spurte, hvor er lærerne i denne menigheten? Hvor er de? For Gud har satt i menigheten de gavene som han ønsker, og hvor er de som setter seg ned over en åpen Bibel og sier, ok, dette sier Bibelen, dette sier skriften. Hvor er lærerne? Når nye mennesker kommer til, så må de faktisk læres opp. Det er sånn, ja, du får bare be da. Ja, ja, hvordan da? Du må lese Bibelen, skjønner du. Ja, men jeg skjønner ingenting av denne. Ja. Ja, men det får du bare lære deg. Du må be for syke. Ja, ok. Hvordan gjør jeg det? Og så begynner de å google YouTube eller noe sånt, og så lærer jeg en eller annen der, som kanskje ikke alle er helt innenfor. I menigheten skal folk få mat. De skal læres. Etter tiden burde dere vært lærere alle sammen. Altså mennesker som har gått med Gud en stund, er meningen at de skal faktisk være i stand til å undervise andre, til å gjøre de tingene som de så langt som du har sett. Det er meningen at vi skal ikke bare la kraften dø med oss, og sitte igjen i beina. Det er meningen at vi skal gi det videre. Og hvis ikke vi gir det videre, så dør det ned med oss. Og så sitter en gjeng med mennesker og sier, ja, hvordan skal vi gjøre det her? Da jeg kom til menighet, så var jeg var en villbass. De måtte jo lære meg alt. Jeg visste ingenting. Det er som å være innvandrer. Du kommer til et land, og du skjønner, du kan ikke sangene, du kan ikke reglene, du vet ikke hvordan du skal stå eller sitte, du vet ikke hvordan du skal kle deg, du har ikke peiling på noe som helst. Og så kommer det da kanskje en eller annen sinnet gammel broder eller søster. Du kan ikke gå med håret sånn, du får ikke lov til ditt, du får ikke lov til datt. Og det er jo, ja, det er i hvert fall de har tatt oppgaven sin alvorlig da. De prøver i hvert fall å undervise så langt som de har sett. De gjør i hvert fall noe. Men så har du de som på en måte, som har dette her. Jeg husker det var en, han hadde tydningens nådegave.
han tyda. Han tyda så konkret og så tett og så nydelig. Og det var en sånn forløsning i den gaven. Det var helt nydelig. Og jeg tenkte, åh, hvordan tar man, kan man be om det? Har man lov til å be om det? Kan jeg be om det? Er det mulig? Liksom så, for jeg visste ikke, kunne jeg det? For at jeg var dame, og jeg var nyfrelst, og kunne jeg det? For han var jo eldstebror, og han hadde jo liksom, tenkt, kan jeg det? Så jeg måtte jo spørre han, og så var jeg oppe hjemme, så, du, sånn tydning, hvordan vet du at det er Gud? Hvordan føles det? Hvordan vet du at dette kommer? Hvordan kjenner du igjen? Altså, jeg spurte, for jeg tenkte, fortell meg det, forklar meg. Liksom, hva kjenner du? Og det er forskjellig fra person til person, ja. Men det var sånn, ja, lær meg da. Lær meg, vis meg hvordan, jeg ser det står i Bibelen, men hvordan? Og du vet, og i flere år så var det sånn, jeg tenkte, og jeg trodde at jeg måtte vente på en eller annen følelse, at himmelen ramlet ned i hodet på meg, og at jeg ristet og skalv, og at jeg måtte nesten få det både skriftlig og muntlig, og jeg trodde jeg måtte ha, altså jeg ventet, for jeg var så redd for å gjøre noe gærent, og jeg var så redd for at det ikke skulle være Gud, at jeg turte ikke. Jeg var så redd for det. Men så da når det kommer noen mennesker da, som sier at, ja, men vet du hva, at hvis du har en setning, så gi den, du trenger ikke å si at det er Gud, folk kjenner det. Åh! Ja, men nei, det var for enkelt. Ja, men evangeliet er sånn at selv en dåre skal kunne forstå det. Altså, Gud har gjort det enkelt sånn at vi skal få tak i det. Og så har han gjort det sånn at han har satt gaver i menigheten til å forløse andre gaver. Har du en gave hvor du, kanskje du har åpenbaring i skriften? Da har du en salvelse som du faktisk kan si, det jeg har, det gir jeg deg. Og da kan du legge hendene på den personen, så kan du faktisk overføre noe av det Gud har gitt til deg. Til den personen. Og det er et ansvar vi har. Vi må lære opp de som kommer etter. Hvordan de leser en bibel. Hvordan de ber for syke. Hva Bibelen sier om det. Ikke hva en eller annen predikant sier om det, men hva skriften sier om det. De erfaringene du gjør, sett deg ned og del dem. Den beste bibelskolen jeg har hatt i det hele tatt var når Gud sendte meg nordover. Og jeg satt på bedehus her og der sammen med voksne mennesker som har gått med Gud i mange år. Når de begynte å fortelle om de tingene som Gud hadde gjort i livet, de begynte å fortelle vitnesbyrd, og hvordan Gud hadde gjort mirakler der, hvordan de hadde bedt der, og hvordan de hadde sett engler der, og hvordan Gud hadde gripet inn. Og så tenkte jeg, det er mulig. Det skapte tro i meg til at, oi, Gud kan gjøre disse tingene i dag også. Gud kan gjøre større ting. De delte sine liv med meg, som gjorde at jeg ble nysgjerrig på mer. Som igjen gjorde at jeg begynte å fortelle andre om det samme. Som igjen gjorde at de begynte å fortelle andre om det samme. Etter tiden burde dere være lærere. Gi det videre. Og disse menneskene som har salveset til å løse folk ifra lenker og bånd. Ja, men lær opp folk til å gjøre det samme da. Du ser, i går så var det masse folk som kom opp til forbønn. Tenk hvis alle hadde den salvelsen, og ga den videre, at alle ba for alle, og bare slapp det løs, i stedet for at noen måtte stå der, ja, men Id kom ikke til meg, eller Mathias ba ikke for meg, eller Solfrid la ikke hendene på meg. Men du kan heller da at jeg bare gir den salvelsen videre, det jeg har fått, eller de andre, Id eller en av de, gir videre det de har fått. Arne for eksempel, med den utrolige mandatet han har i forhold til å be for syke og sånne ting, bare gi det videre. Gi det videre, lære opp nye. Få dem til å legge hendene på folk. Gi det videre, sånn at i neste runde så står du ikke der og så er det en kø som er lang som et vondt år, men da kommer bare en eller annen fra sidelinja og bare gir videre, og så bare får de det. Vi trenger faktisk å gi det videre. Mange av oss klarer ikke å motta fra Gud i et møte. Vi tenker, å, jeg vil. Men det som er at du har faktisk fått veldig mye.
Hvis du har vært på møte etter møte etter møte etter møte, så har du hendene fulle. Du er så velsignet at du er overvektig. Du har så mye velsignelse at du klarer nesten ikke å gå. Å, Herren har møtt meg, og det er så sterkt. Og det er, altså, du er så velsignet, og du kan så mye. Du har kanskje lest Bibelen fra A til Å. Du har hørt preken på preken på preken. Og du har fått så utrolig mye inn. At du er som en sånn der forstoppet sånn. Og så sier du, Gud, jeg vil ha mer. Er han skal gjøre det igjen da? Det er ikke plass til mer. For du holder på det og holder på det. Det er mitt. Mitt. Nå har jeg endelig fått en åpenbaring. Den er min. Og så har jeg endelig fått lov å be for syke, og det er mitt. Og så står du der med hendene fulle og sier, Gud, mer! Og han sier, gi det videre. Gi det videre. Tøm det ut. Tøm det ut. Tøm det ut over tørt land. Tøm det ut. På den måten så kan jeg fylle deg opp. Når du slipper tak i alt det du har, og du bare slipper det løs på alle andre, så blir du så tom. Halleluja. Vi liker tomme kar, gjør vi ikke det? Da blir du uttømt så enormt. For du bare gir, og du gir, og du gir, og du gir, og da mener jeg ikke du skal brenne deg ut, det er ikke sånn jeg mener. Men når du bare begynner å pøse ut alle de velsignelser, alt det du har lært på alle disse bøkene du har lest, og alle de gangene du har vært på møte, alt dette her, du begynner å gi det videre. Det kommer en nyfres og sier, jeg skal fortelle deg, vet du hva, jeg hørte en preken, og den var, og så har du, ser du på notatene, og det var sånn, og det var sånn, og det var sånn, og det var sånn. Hører du, skjønner du? Og så prater dere sammen, og så gir du det videre. Det er ikke bare preka inne hos deg. Men da bare gir hun videre. Uttømt så mange som mulig. Dere skal gi dem mat. Du har hørt brødhundre, ikke sant? Dere skal gi dem mat. Hva er mat for oss? Det er ordet. Det er ånden. Det er livet. Når du begynner å gi det du har fått, så blir det så masse, og det blir masse til overs. I stedet for at du bare skal ta det selv. Jeg tar brød og fiskene selv. Jeg spiser det selv. Så jeg er sikker på at jeg går litt lenger. Men så gir du det hele bort. Så fyller Gud på. Og veldig, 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 veldig mange mennesker, inkludert meg selv, står i forbønnskø og sier, Gud, jeg vil ha mer! Og sier, hva gjorde du med det jeg ga deg? Ga du det bort? Ga du det videre? Og når du gir det du har fått, den som gir, han... det er jo sånn barnelærdom. Når du gir, så får du. Jeg tenker det når vi går over... Kjære, nå har disse duppedingsene her. Noen må helbrede disse øya, altså. Jeg krangler med disse brillene helt. Jeg liker ikke å ha dem i ansiktet, men de er i veien. Kjære Jesus. Hvem er det som skal ta over? Her. Hvem er det som skal ta over når du ikke har muligheten til å gjøre det du har gjort frem til nå? Hvem skal ta over? Og hva putter du inn i den? Vi har overskriften for helgen, er jo da Guds DNA. Arvestoffet. Det genetiske arvestoffet som Gud har lagt ned i deg. Planter du det inn i de du har rundt deg? Det er den herre at vi har faktisk muligheten for å plante Guds DNA og Guds åpenbaring inn i vår neste. Og det er sånn, vi har vært alt for plattformfokusert. Det er liksom bare de på plattforma som skal ha det og som kan det. Men det, vet du, det fører kun bare til dødehavsteologi. Altså. Dødehavet, alt kommer inn, ikke noe ut. Det fører til død. Det fører til at menigheter visner bort og dør.
Stafettpinnen må gis videre. Salvelsen og åpenbaringen må ikke dø ut med deg eller meg. Vi må lære hverandre hvordan disse tingene fungerer. Vi må ta vårt ansvar. Og ikke vippe ansvaret over på en eller annen. Ja, da har vi en bibeluke da med en eller annen bibellærer. Nei, ta med deg bibelen din. Sett deg ned sammen med en eller annen og si ok, nå leser vi, nå finner vi ut hvordan dette her funker. Lær dem. Og i det så lærer du selv også. Jeg lærer så mye av å lære bort. Og jo mer jeg lærer bort av det jeg har fått lov å se, jo mer fyller Gud på hos meg. Jeg har en gjeng i Hokksund. Alle sammen tror at de kan be for syke. De er overbevist om at de kan be for syke. Alle sammen legger hendene på de syke. Og alle sammen ser faktisk at de syke blir helbredet. Hvorfor? Det satt egentlig bare 2-3 mennesker der, så de hadde egentlig ikke noe som helst som de hadde tenkt å låse døra. Men så åpna de døra for å ha en helg, noe lignende som denne. Og så begynte folk å komme. Og så ordna vi at de fikk alfakurs og den type ting, sånn at de fikk mulighet. Og så var det hver eneste gang når vi er sammen. Så ok, vi setter frem en stol, og så sier jeg, ok, kom her. Nå legger du hendene på. Legger du hendene, og så ber du på den måten. Og så sjekker du. Ja, jeg kan godt be jeg, men det er jo mye mer moro når de opplever det. Det er mye mer moro. Ikke sant? Jeg har ei på 18 år, Monica. Hun er jo bare så nydelig. Hun var bare sånn der, ja, hun ble frelst. Og så sa jeg, jaha, ok, se, og nå legger du hendene på neste mann. Det var 3 sekunder etterpå eller noe sånt nå. Ok, nå er du frelst, så nå blir du med, og så legger du hendene på hender. Ja, hun bare, ok, ja, nå gjør vi det. Ja. Og så, liksom, så forklarte jeg ganske enkelt og greit vi har noe som heter tungetale, og det er sånn og slik. Det fungerer på den og den måten. Det er bare en måte å be på når vi ikke vet helt hva. Er det greit for deg at jeg ber i tunger? Ja, selvfølgelig, ja. Og da ba jeg ikke sånn skrik og bæl, men jeg bare ba litt sånn rolig, bare for å demonstrere. Bare for å vise hva som egentlig er tilgjengelig. Så jeg ba bare kort og rolig, og så ba jeg på norsk. Og så sa jeg amen, og så forklarte jeg hva amen betyr. Amen betyr la det skje. Sånn. Og da hørte jeg hun sa amen. Ja, enkelt og greit. Så det var hennes aller første erfaring var med en gang i det hun fikk det, gi det videre. Med en gang du får det, gi det videre. Du kan kun beholde det du gir videre, skjønner du. Og så i neste runde, så var han med på et ungdomsmøte. Så vinket jeg bare pent på henne. Og så sa hun, kom hit. Så bare la jeg hendene på, og så falt jeg over hendene, så ble jeg døpt i den hellige ånd, så fikk jeg tungetale, og så reiste jeg seg opp igjen, og sa, nå må du legge hendene på noen andre. Fortell, gjør, lev, gå videre. Og så følger jeg da hender opp imellom. Og så nå er førstemann som løper fram hver gang jeg skal be for noen, så kommer jeg løpende. Få se hva du gjør. Sånn, ja, ok, ja. Og så sier jeg, og så gjør du det. Ja, og hun i Jesu navn, vet du, og hun tar i så det holder. Og vet du, hun skjønner ikke hva hun driver med, men hun tar i. Og jeg bare rygger pent unna. Og så skjer det ting, og sier, ja, se, han bruker deg. Så enkelt. Så utrolig enkelt. Det er sånn, ikke sant? Jeg kom inn i salen her i sted, og så før dere kom, og så sto Lasse her, han sto her, og så ville han bare be og synge tunger. Og så bare går man bare bort, og så bare kjenner man, åh, Guds ånd er der. Og så når man er ferdig, og det er stille, så sier jeg bare, også på norsk. For de skal ikke bare ha tunger. Jeg skjønner ikke et skvatt av hva han sier, så jeg må høre hva som ligger i ånda hans. Og han kan det på norsk også. Også på norsk. Og så bare begynner han å synge ut det han har i hjertet sitt på norsk. Så enkelt. Så enkelt. Sånn kan du gjøre også. Altså for alt Guds folk. Og denne janteloven må vi bare kaste ut. Ja, men jeg har ikke noe. Jeg kan ikke noe. Jeg kan vel ikke vise noen hvordan man skal lese en bibel. Jeg kan ikke be for noen. Har du hørt sånn løgn? Bibelen sier at etter tiden så skal vi alle være lærere. Gud forventer at vi alle skal undervise og lære opp nye. Og hvis alle dere begynner å undervise noen i det lille eller mye som dere har,
Det jeg har, det gir jeg deg. Når dere begynner med det, så vil dere se at da får dere mennesker som gjør det samme. Og når de underviser sine, så blir det det samme. Så vil dere være med å forløse. Da trenger dere ikke å tilkalle hverken Solfrid eller noen andre. Da kan dere bare vite, vi gjør det selv. Vi gidder ikke å tilkalle hun der greia der. Vi ordner det selv, vi. Dere skjønner hvor jeg vil hen? Ikke la salvelsen dø ut. Ikke la det være sånn at, at folk sier ja, åh, det var en så salva og sterk predikant med sånne åpenbaringer, og det var helt nydelig, og det var, og det var, og det var. Men si, den etterlot seg en arv. En arv. At de som kom etter, de gikk videre. De sto på skuldrene av den åpenbaringen, og så gikk de videre. De gikk videre inn i det Gud hadde. Og da er du ikke bare ut av Egypten og rundt i ørkenen, for deg som er sånn, like kananspråk. Da er du sånn som med Joshua. Så fører du folk inn i det lovede landet, inn i løftene, inn i der, hvor det virkelig er det som Gud har sagt, inn i Guds rike. Så det jeg har lyst til er det. Jeg har lyst til at du skal legge fra deg janteloven. Vær så snill. Vær så snill. Altså, jeg kan ikke tvinge deg, men jeg har jammenløst. Erkjenn hva Gud har gitt deg. Erkjenn det. Hva han har gitt til deg. Og så vil jeg at du som kjenner at du har noe i, som du ønsker å gi bort av salvelse, av åpenbaring og sånne ting, så vil jeg at du skal stå sammen med meg her oppe, altså ikke på der, men her, og så vil jeg at du skal legge hendene på de som ønsker å ha det du har. Det kalles på engelsk for impartation. Det er altså en overføring. Også for Gud ta seg av resten. Men jeg tenker, hvis du har en gave i forhold til å undervise, hvis du har en gave i forhold til å legge hendene på det syke, hvis du har en gave å forløse folk, eller til å lese Bibelen, eller i bønn, så vil jeg at du skal bruke den muligheten her i formiddag til å gi det videre. Alle veldig alvorlige. Jeg er så frekk at jeg sier Gud har gitt meg utrolig mye. Han har salvet meg med enorme ting. Jeg har fått lov til å få muligheten til det. Og hvordan? Jeg har løpt etter mennesker som har det. Og jeg har følt, ja, men Gud kan komme hit til meg. Å nei du, Solfrid, hun løper rett inn i dusjen og sier, jeg skal ha det, jeg skal ha det, jeg skal ha det, jeg skal ha det. Jeg har hivd meg inn i møter, og jeg har hivd hodet mitt fram. Jeg skal ha det. Jeg har ikke følt det der og da at det liksom, åh, jeg fikk det. Men i meg så vet jeg at det finnes en bibelsk åndelig lov. At i det øyeblikket noen ber for meg at jeg skal motta en salvelse på noe, så vet jeg at det er sådd et frø der inne. Og så er det min jobb å la det vokse, og be det fram, og bruke det, og la det vokse og bli sterkt i livet mitt. Men jeg tror, og jeg har sett det, at i mitt eget så har jeg vært sånn at jeg har vært i visse ting, og etter det så har Gud skrudd opp kranen på ting og tang. Og det, jeg er ikke flau over det, for det er Gud som har gjort det, og det er Gud som har gitt det. Og dette her er det flere av dere som har opplevd og erfart, at de har vært innenfor forbønn, de har vært i sånne ting, og de har mottatt noe fra folk som er salva, fordi de var villige til å gi det videre. Så her så vil jeg gjerne egentlig bare gi videre det jeg har, og jeg vil at dere skal gi videre det. Altså, en av... Det er ikke sikkert du vil ha det jeg har. Det er ikke helt sikkert. Ja, jeg vil ha det, jeg er klar! Ja, men det er noe som... ja, det er... Jesus han sier, har de forfulgt meg, så skal de forfølge dere. Det medfører et ansvar. Men Gud gir kraft. Så vi skal ha en del av det på ettermøtet. Fordi at jeg vil veldig gjerne prøve å overføre noe av det som at dere får muligheten til å overføre det dere selv har fått.
Og at dere selv også begynner å ta tak og ta ansvar for å lære opp. For her har det kommet veldig mange til siden jeg begynte å være her. Og de trenger undervisning. Jeg trenger det, du trenger det, vi trenger. Og oppdraget er i det dere lærer dem. Lærer dem og gjør disipler og alt det her. Oppdrag mottatt? Ja. Så da, det jeg vil er at, jeg skal ikke drive av å kreve og bestemme og sånt, men jeg vil at dere som er tøffe nok til å tørre å si at, vet du hva, jeg har fått noe av Gud, som er villig til å gi det videre, jeg vil at dere skal komme opp først. Og skal dere stille dere med ansiktet mot forhåpentligvis tomme stoldrekker. Takk, Jesus. Jeg kjenner på at det har skjedd, du sier kanskje at du ikke har noe, men jeg har sett mange her som har fått en gave i å være mødre og fedre. Mm. Og det trenger vi. Mm. Ikke bare være mamma på sånn, fordi jeg er unge når du er født, men er det spesielt damer også som har en gave i å være mødre. Og det er ikke noen liten gave. Jeg får snike meg. Snike meg bare mellom. Så herlig. Alle dere vet at dere har noe. Det er bare nydelig.